God dagen. God dag. Det her er Anna Heggeland. Hei, Arild Vehus. Ja, så hyggelig, Arild. Koselig. Ja. Jeg kommer angående frivilligsentralen og besøk, og vil ha en liten prat med deg, tenkte jeg. Ja. Så flott. Da må du komme inn. Takk for det. Det er det, ja. Ja, der var en liten posekar. Ja, er det livsglede for eldre, ja? Ja, han var med i livsglede tidligere. Ja. Men nå er han altså... Er han pensjonert? Pensjonert, ja, så... Akkurat. Så har han et godt liv hos oss. Ja, så flott. Ja, det har han. Skal vi ta han med oss inn? Ja, vi gjør det. Ja. Vi må ha han inn. Ja, vi må det. Vi må ha han inn i stua. Ja, ok. Men da går vi videre inn. Ja, ja. Skal du ha. Se, det er så flott her, va. Fantastisk. Hei. Hei, hei. Så det... Hei, Liv. Anna, det var koselig. Lige måte. Ja, så flott. Ja, her hadde du ikke... En koselig stove. Du, verden. Ja, takk for det. Fantastisk. Takk for det. Hele greit her. Og utrolig med vakre bilder på veggene. Ja. Det er naturserie og skigåing. Ja. Og friluftsliv. Ja. Det har vært noe av interessene. Ja, det har vært en del av livet. Ja. Det har det. Ja, det skjønner. Og det må ha vært utrolig moro. Ja. Og båtliv også, eller er det... Ja. Det ser ut til å være fra en større havn. Innseilingen til New York. Ah, så du har reist en del også? Ja, det var i ungdom da. Jeg jobbet i noen år på Taubod i New York. Oi, oi, oi. Ja. Så det er et lite minne fra det. Ja, det er det. Virkelig. Og her har vi jo annen kunst som er fantastisk. Så det var utrolig koselig å komme hjem til dykke, Arild og Liv. Det var flott, det var altså. Ja vel, da må jeg høre litt hvordan er det dykke er det. Jo, vi hadde greit, stille og rolig, men vi hadde jo greit. Ja. Men vi ønsker kanskje å være litt mer aktive. Ja, ja, for et som jeg forstår med det jeg ser på veggene, så har du vært en aktiv mann i tidligere. Ja, ja. Jeg er glad i å gå på fjell og gå på ski og gå på turer og alltid vært glad i det. Ja. Og sånn er det med det også, Liv? Ja, vi har jo vært veldig glad i å gå på fjellet og så sykler vi mye og sånn, og det er jo litt ikke så greit nå, når han er det helt ble litt mindre nå. Så. Ja, det gjeng ikke så greit nå lenger. Så. Du har litt problemer med å komme deg på sykkelen og fare gårde. Ja, det er litt sånn med kne og litt sånn, men jeg ønsker deg alligevel å komme ut litt. Ja, det er flott å høre. Og da har jo jeg et veldig utrolig godt tilbud til dykke. Jeg vet ikke, jeg ser du har litt sånn informasjon om det arbeidet. Ja, jeg kikker litt på det brosyren jeg har fått deg i sånn. Og det hadde jo vært greit hvis en kunne ha fått litt hjelp til å komme ut, ja. Ja. Og hva tenker du da? Liksom? Nei, disse her, du vet, ungdom, eller videregående skole her i Vennesla, de har et tilbud på denne helsefagarbeiderlinja. Ja. Og der er de ute på sykkel med eldre. Ja vel. Så det er jo en utrolig flott mulighet for å komme ut og se Vennesla fra sykkelstedet. Ja, dette hadde vi lyst til. Så moro. Ja, det hadde vært helt fantastisk. Det hørte jeg moro. Ja, det kunne ha vært veldig gøy. Ja, er det mulig det? Ja, det er mulig. Ja. Og du vet, så er det så flott å kunne få gjøre det sammen med noen av de unge. Ja, ja. Kjem. Ja, det er jo det som er. Ja, det er det jo. Så det er et tilbud som vi har, og som jeg absolutt vil anbefale dere og få være med på. Ja, det kunne vi tenke oss, kunne ikke være med? Ja, det kunne vi tenke oss. Ja, ja, det er moro å høre. Og så er det jo litt, som du kanskje har sett litt, så er det litt andre tilbud. Jeg så på noe her og tenker, det er noe som heter naboarbeid. Ja. Og det er jo sånn at vi har jo litt problemer med dette, å løfte litt tunge ting og sånn. Og nå er det jo høst og skal gjøre at Indien, møblerne er ute. Ja, det skjønner jeg. Hvis vi kunne ha fått hjelp til det, hadde jo vært det kunne jeg tenkt. Det er jo også et veldig bra tilbud som vi har, og som kan få formidle videre. Og det er Nordkirken som har mulighet for å komme og være med og hjelpe med
enten det er litt hagearbeid, eller sånn du sier nå. Ja, klippe plenen kanskje, ja, er det mulig? Ja, ja, det kan de jo hjelpe til med. I hvert fall hagemøblerne hadde jo vært greit. Ja, det hadde det. Ja, for det er tungt med sånne løft når du begynner å komme litt. Ja, så er det litt i ryggen og sånn, ikke sant? Ja. Ja, en skal være forsiktig, så det er fort å kunne få litt hjelp av andre til det. Ja, ja. Ja. Ja, nei, det er jo et sånt tilbud som vi kan gi til dere, så dere kan få noen som er å komme hjem og hjelpe. Ja, ok. Ja, det er det. Du, jeg ser du har en på jakka di der. Ja. Det er for noe, der står noe på den. Ja, den er flott. Der står den der. Hva er viktig for deg? Åja. Så da var det også et som er viktig for deg, Aril. Ja, for meg, det er, i den situasjonen, så er det, det som er viktig for meg, det er å kunne være mer aktiv. Ja. Og kanskje være noe for andre. Ja. Og at jeg kunne komme ut litt mer. Ja. Og gjøre ting som jeg syntes var ok, sammen kanskje med andre. Ja, fantastisk altså. Det er jo akkurat det vi, jeg tenker er så flott når vi kan få lov til å være med og hjelpe til med det. At du kan få oppleve det som er så utrolig viktig i hverdagen. Ja. Være med sammen med andre, ja. Og så er det, der er jo også en annen ting som jeg vet ikke om det kunne vært aktuelt, men det er noe som heter lyttevenn. Åja. Vet ikke om du har sett på det på disse brosjyrene. Men det er et sånn, da kan du komme på barneskolen og sitte sammen med dem og lytte til 3. klasse, er det vel, når de leser. Jaha. I bøkene. Ja, men kan, er det liksom sånn bare, vi tar ikke være noe udannet eller noe sånt? Altså, nei, det er jo ingenting bedre enn å komme i et langt liv og lang god erfaring og god utdannelse når du ikke er voksne. Mm. Så det ville ha vært flott. Ja, det er vi interessert i. Du er interessert i det? Ja. Ja, det er, da må jeg si jeg blir veldig glad for det, for det er jo... Ja, for vi ønsker å være aktive, så hvis det er andre tilbud, så vil vi gjerne høre om det. Ja, det er kjempeflott, ja. Dette er jo et godt tilbud som vi har i Vennesla. Ok. Så da er det jo det å kunne få lov til å være med på det prosjektet som heter Lyttevenn. Jeg tror det at det er brukt for begge oss til det, for eksempel. Ja, det er vel. Okay. Egentlig er det veldig stort behov for lyttevenner. Yes. Det er det. Ja. Så det er veldig flott. Ja. Hvis du ikke begge to kunne tenke det. Det var jo litt spennende. Ja, og så er det så gøy å være sammen med ungene. Ja, det er jo kjempebra. Ja. Har du andre tilbud også? Ja, det er andre tilbud også. Som du ser i denne her, så er det utrolig mange tilbud. Ja, vel. Og vega igjennom. Er det tilbud gjennom frivillighetssentralen i Vennesla. Så det er jo bortimot en, jeg tror det er bortimot 40 ulike aktiviteter som vi kan være med på. Men nå er det jo, det er jo ikke så verst dette her. Det kan jo være nei, det er bare greit å høre. Ja, det er det. Ja, det er det. Og nå har du jo det som du kan kikke på. Vi kan det. Og, sånn... Så det er jo veldig greit å få å se litt på det. Ja. Og så tenkte jeg jo, nå når vi på en måte har pratet om de 3 tilbudene som gjelder sykkeltur, og det gjelder å komme som lyttevenn, og også det å få hjelp, nabohjelp. Ja. Så er det jo, jeg tenker det er litt greit at jeg tar kontakt med de ulike tingene som dere kan tenke dere å være med på. Ja, ja. Og så vil jeg da også gi tilbakemelding. Ja. Som vi kan få greie på Norge og Norge og sånn. Ja. Da vil jeg sende et lite skriv tilbake, sånn at du ikke har det skriftlig. Ja. Når tid blir aktuelt, og hvordan det fungerer. Og så vil jeg jo komme og ha en liten prat etter du ikke har vært med på det. Ja. Så vi kan få litt høre litt og få tilbakemelding om hvordan det fungerer, om det fungerer greit, eller om det har vært noe som ikke har vært så greit. Ja. Ja. Og er det noe dykke lurer på,
så er det jo flott hvis du ikke tar kontakt med meg. Ja, men da, når du sier det, så kan vi tenke på det, og det kan jo være ting som vi lurer på. Da, ja. Da er det veldig greit at du sier at vi kan ringe og snakke med deg. Det er bare å ringe og ta kontakt, og så tar vi en prat, og jeg kommer jo gjerne på besøk igjen. Hei! Vi er fra Livsglede. Hallo! Hei! Hallo, ja! Hei! Er du ikke klar på sykkeltur? Sykkeltur? Ja! Ja! Det hadde vært gøy! Veldig flott tur. Ja. Fantastisk tur. Det er jeg veldig glad for. Så bra. Ja. Men jeg hørte du ikke trengte noe hjelp med møbler og sånn? Ja, kanskje det. Vi har noen ute møbler, ja. Kanskje vi kan få noe hjelp til det. For vi har noen venner fra Nabohjelp som gjerne har lyst til å hjelpe. Det høres veldig bra ut. Ja. Ja, så bra. Kjempefin dag! Hvis dere trenger mer hjelp, så bare ringer 9022-0440 og trykk på 7. Tusen takk! Takk for hjelpen! Fantastisk dag! Ha en fin dag videre! Ja, takk for det! Hallo! Hei! Det var det, ja! Det var det, ja! Give me five. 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 Nå skal vi gå og lese. Ja. Det var det ikke, ja. Ja. Bra. Ja. Og er det vi skal, lese for noe i dag? Vi skal lese side 18. Ja. Så leser du ikke litt hver dag der? Ja. Ja, så bra. Vi bare spør. Hvor kommer surmelk fra? Svar. Fra misfornøyde kuer. Den var jo god. Ja. Hva sier hesten til ungene sine for å få dem til å spise? Spis opp maten din, så får du hestekrefter. Når er det greit at vepser stikker? Svar. Når det stikker av. Ja, det er greit. Hva bruker blekksprutene alle pengene sine til? Svar, deodorant. Ja, det var jo bra. Vi leste veldig godt alle sammen. Det tykker jeg gikk fint. Bra.